Her da, så bra. Så bra. Ha det, Anna. Ha det, Anna. Åpne du. Åpne du. Eller en betale. God dag og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er vi tilbake på Hypixel. Vi er tilbake med Skywars, og vet du, jeg er så gira på Skywars i dag. Jeg er så klar, for Skywars er en game mode som jeg rett og slett bare elsker. Jeg digger Skywars. Så vet du, nok snakk, vi tar bare hoppe rett inn i en same mode på Sora her nå. Så tar vi og kjører i gang med en eneste gang. Bare tar og kjører på, vi har bue og vi har 10 piller som er det vanlige kittet som vi bruker. Så da starter vi, prepare to fight. Vi er alltid klar, det er bare å starte kampen med en gang, for vi er alltid, alltid klar. Sånn, der, litt chestplate, leggings, veldig, veldig bra. Jeg tar med absolutt alt sammen, jeg vet ikke om jeg trenger alt sammen eller, men jeg tar det med den. Sånn, og så skal jeg organisere, trenger det og det. Sånn, og så kan vi hive ut det der, leggings kan vi ta på oss, da en pickaxe kan vi ha i tilfelle hvis vi må grave oss til noen spillere. Sammen med blocks, Bolivar Chanting, kan vi ta og hive ut her. Skal vi se, du har lyst til å komme hit du, har ikke du det? Du har lyst til å komme hit du. Men det kompis, det får du ikke, sånn skjer når du prøver på Nordavind. Nordavind tar deg lett ut lel, så det går fint. Sånn, sten der, regeneration, lava og vann. Oi, shit, nå, kompis. Nei, fy, ikke lov. Nei, ikke lov kompis, det der er ikke lov. Kom igjen, bytet ut. Ja. Ha det bra, snakkes. Så datt ned der. Ja, kom igjen da. Datt ned. Ja da, supert, herlig. Herlig. Så bra. Da kan vi komme oss over til midten, vet du. Der er det to spillere. De har sikkert veldig, veldig mye bra gear. Men pass på sikkert datt ned her, heller. Ok, sånn. Der tar vi en vannbøtte her. Ikke der, nei. Det var ikke der, kompis. Det var der. Der, ja. Sånn, kaster vi bare bøtta ut. Tar regeneration. Og så kjører vi på og skal vi prøve å sette ut lava her. Skal vi ta og gjøre. Kom igjen da. Kom igjen, kompis. Kom igjen nå. Må ta ut en blazing også. Herlig, datt den ut i lavaen. Det gjorde den ikke. Nå tikket lavaen, vi tok i hvert fall blazing, yes. Å, vi må bare prøve å springe litt unna her nå. Skal vi se, du får passe deg. Kompis, passe deg. Tar vi opp lavaen her igjen, og så prøver vi å sette den på fyr og flamme igjen. Skal vi se, han kommer etter. Han her trodde jeg kommer til å gi opp. Skal vi se, takk. Tar jeg bare opp lavaen her, i stedet for. Tar jeg bare opp han, yes. Altså, det... Kan jeg bare passe deg, du irriter meg sånn. Hvorfor står du her? Sånn, der vet du, nå vet du, der. Ja, supert. Der fikk vi på han. Supert. Å, så deilig. Men han klarte faktisk å... Ok, han tok et eller annet som... Gjort at det der ikke gikk bra. Nå må jeg fighte. Det der går ikke. Hvorfor? Hva er meningen med han fyren som står og feiger ut på andre siden da? Hva er meningen med han? Det er så feigt. Hva er meningen med den feigingen der? Ok. Jeg hater å tape, men vi kjører på minutt game. Jeg skal i alle fall vinne denne game-moden her. Altså, jeg nekter å tape. Altså, kom igjen da, vi kjører på. Prepare to fight. Vi er alltid klar, som sagt. Kjører jeg på. Der, tar med blocks, syntos, chestplate, sverd trenger vi kanskje, får vi sikkert ikke her. Det gjør vi ikke. Ok, ikke sverd her. Da må vi hente sverdet som selvfølgelig er borti her. Nei, fikk sverd her da, så er jeg selvfølgelig som er så dum. Ok, men da, vet du, han der har selvfølgelig bue, men det har jeg også. Men bue har jeg også. Skal vi se om vi klarer å lure oss her også. Du kompis, ok, du stakk fort opp du. Fort og gærlig. Ok, ikke skytte meg ut. Oi, herregud, han går fort, jeg fikk ikke engang et slag på den der, han der wrecket meg, rett og slett. Han der tror jeg var god altså, for han der wrecket meg, helt insane, han der wrecket meg veldig, veldig, veldig hardt, og veldig mye. Prepare for fight, vi er klar, vincer mode, nå skal jeg vinne på med 3-bue, nå la de opp til at jeg skal vinne her også. Dere vet det sikkert ikke, men de lader opp her nå. Det er bare sånn, ok, nå har Nordavind tapt litt, og nå skal han vinne. Nå skal han vinne, vet du.
Skal vi se, bare tar ut her nå, og så går vi hit. Skal vi se. Å, 8,5 oppe. Å, datt ned! Haha, så bra! Så herlig! Skal vi se. Du, kan jo du prøve å komme hit, for jeg har en kjente bue, så den er veldig, veldig kraftig. Den her er veldig, veldig kraftig bue her. Der da, ha det bra, stikk av. Snakkes da. Snakkes da, kompis! Snakkes da! Sjekke! Snakkes, kompis! Det skjer ikke at du klarer å ta ut meg. Jeg skal klare å ta ut dem. Ok, skal vi se, nå må vi mytte av. Prøv å være veldig kjapp her nå, før andre kommer. Skal vi se, må vi bare ta litt skadeskudd på han. Han bor meg på. Skadeskudd. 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 Han har en bra sverd. Sånn, nå må vi prøve å ta han ut. Kom igjen, kom igjen. Ah, han har trær litt bedre bunn med, tror jeg. Skal vi se her nå. Hva kan vi bruke? Vi kan bruke poison på han. Vi kan poison igjen. Sånn vet du, nå. Du, ikke kom hit, ikke kom hit, ikke kom hit, ikke kom hit, ikke kom hit. Ah, han ender på eller vekk, han ender på eller vekk. Det går fint. Egentlig ikke, for den jeg ville ha, for den her er ganske bra sverd. Det har han, han har veldig bra sverd. Sharpness 1, litt bedre enn ting. Han hadde fire respect på sverdet sitt, og det ønsker jeg også. Jeg ønsker fire respect der også. Kom igjen da, nå tar vi ut. Det går ikke. Det er det jeg som klarer det der. Det går ikke, kompis. Han i alle fall prøver å bygge seg til midten, kanskje? Han gjør det i alle fall. Bare pass på så han ikke kommer her nå, for plutselig kan han bare ta en endepøl, vet du. Plutselig kan han bare endepøl rett unna. Eller rett tilbake og ta meg. Så det er jo en ganske farlig der også. Ouch, der kom han, ja. Der kom han. Det var akkurat det jeg sa. Der kom han. Kom igjen, skal vi prøve å ta han ut. Hakke en sjans, vet du. Hakke en sjans. Har ikke en sjans. Har ikke en sjans. Har ikke en sjans. Han har så bra armor. Har ikke en sjans, vet du. Med en gang så kommer han med endepøl. Med en eneste gang. Åh, så. Nei. Åh, dårlig, det var dårlig. Ikke så veldig bra, vi kunne ta den ut hvis den ikke fått endepøl. Men det var bare at den fikk det riktige i kistene. Det gjorde ikke, det jeg fikk i starten, men ikke ellers. Sånn, skal vi se nå, får vi bare sverd også. Skal vi se, splash potion. Potion, sverd, der. Og så, da kjører vi på. Nå kjører vi grabbane grus. Whoop. Ok, kom igjen, du skal ikke få noe bra her nå. Tar du på testbett nå, så ble jeg litt sur egentlig på deg. Vi kjører nå. Du må bare komme hit, for jeg vil ikke at du skal hoppe ut. Jeg skal ta deg ut. For jeg vil ikke at du skal hoppe ut, kompis. For hopper du ut, så mister jeg tingene dine. Sånn, får jeg ta litt poison på deg. Det er veldig kjekt. Han fikk alle for en bue, da. Men, altså, jeg vil ikke. Ok, han fikk ikke sikkert en på power 5 bue. Det har jeg veldig lyst på, i alle fall. Og du, kompis, hva du tok sikkert tingene, sånn du nå. Kom igjen, jeg skal klare å ta deg. Ikke rett ut, ikke rett ut, ikke rett ut. Åh! Ja, chestplaten fikk jeg. Ja, ok, jeg kan ikke stå her, her kan jeg ikke stå. Der og der, ok, sånn, supert. Power 5, ja da. Power 5 bua. Det er min, jeg er kapra. Jeg er kapra power 5 bua. Ok, fire respect 2, superbra sverd også. Poison, og litt bred leggings og boots. Supert. Skal vi se, hvis jeg kommer nær deg nå, kompis. Hva kommer du til å gjøre da? Hva kommer du til å gjøre hvis jeg kommer nær deg? Kommer du til å explore tingene du nå? Det gjør du, vet du. Det gjør du. Men altså, hallo. Altså, kommer du ikke til å gå på der? Det må jo han jo forstå. Nå er han der, du. Han der er ut. Ha det bra, kompis. Ha det bra, kompis. Du tok ikke engang et liv fra meg engang. Ikke du heller. Altså, du har ikke sjanse. Du kommer ikke til å klare det. Beklager. De kommer bare ikke til å klare det. Åh, så deilig. Dette er så deilig. Nå... Ok, det er en spiller igjen. Det er en spiller igjen. Hvor er han, tror du? Han er sikkert oppi der eller noe sånt, og gjemmer seg. Men hvor er han? Reefer om 1,5 minutter. Vi fikk enderpøl. Vi fikk enderpøls. Det er supert. Så skjønner nå. Tar og kaster en enderpøl oppe her. Skal vi se om vi klarer å komme oss opp. Ja da, vi klarer det å få komme oss dit. Skal vi se. Hallo, kompis. Nå skal du få lov til å fighte meg. Kom igjen, fighte meg. Fight meg. Fight me, bruh. Fight me, bruh. Ja, supert, 8, ja, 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 og han datt ut, ja, han datt ut, så bra, yes, der vant vi, woo, der vant vi, vet du, vi tar en match 3, vi prøver en match 3, det her tror jeg kan gå veldig bra, kom igjen, kom deg opp, nei, du kommer ikke opp, kom igjen da, der vet du nå, ha det bra, du, ha det bra, supert, yes, vi tok deg ut, du hadde champ table, du hadde anvil, protection 3, ja, deilig, både for kjent ting også. Ah, da kan vi få kjent på protection 3 chestplate. Ikke sharpness 2 som er, for vi har sharpness 1.
Ok, så bra. Han glemte å gjøre det da. Men det går veldig, veldig fint. Hvertfall for min del. For jeg kan i alle fall ta og enchante noe. Masse snacks og greier. Sånn, den skal ta enchante. Plate protection. Der. Og hjelmen vår. Sånn. Da, full enchante armor. Gjett om de her skjønte å bli redd for oss da. Gjett om de her skjønte å bli redd for oss. Skjønte å frykte oss på vår enbue. Ok. Meget, meget, meget oppgående. Veldig, veldig bra. Så lenge vi ikke blir skjøtt ut nå, så er jeg ganske happy. Ok. Vi bare tar og bygger oss opp til midten. Og så har vi kompisen vår her nå. Vi er klare, kompis. Men det skjer nok ikke. Au. Den var vond. Den var vond, kompis. Au. Au. 5,8 HP. Akkurat så veldig masse igjen. Men vi skal få ta tingene som er midten her. Jeg var på protection giver helmet. Bedre enn det vi hadde. Speed 2. Veldig, veldig bra. Det ser lovende ut. Det ser så lovende ut. Vi skal ta det her siste matchen nå før vi tar og avrunde. Men det her tror jeg, det her ser lovende ut altså. Det er tre spillere igjen. Det var The Crap. Og så var det han på andre siden. Ja, fikk ikke så veldig mye bra der altså. Men i alle fall, vi skal klare å komme oss over. Vi skal prøve, så lenge han ikke ser oss. Nå kommer han der andre fyren som vi prøvde å ta etterpå. Bygge oss bare rett over til den siste. Han står nede der, står han, og så står han og bare prøver på noe. Han står, ser det som han står og prøver å ta nye ting. Skelettens. Wop. Og wop. Og wop. Nei, det fungerte ikke så bra. Det fungerte ikke så bra som jeg trodde det gjorde. Ok, kommer han opp her nå. Det gjør han. Halla, kompis. Halla. Walla, walla. Walla, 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 walla. Du kommer ikke opp. Her da, så bra, så bra. Ha deg unna, ha deg unna. Hopp ned du, hopp ned du. Eller underpølle. Det fungerer sikkert ganske bra underpølle også, tror jeg. Ja, og vi vant. Han døva på det der. Hvor kvart var andre fyren han da? Hvor andre fyren? Men vi vant, supert. Ja, vi vant, hvordan klart, what? Ah, det er så deilig altså, jeg elsker å vinne. Det får det der skikkelig gledesrus i kroppen. Når du bare, ja, viktig blir, står viktig blir. Yes, yes, vi bare vinner og bare. Ja, det er så, det er deilig. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med det, det blir så rastløst. Det blir så, bare å hoppe opp og danse og bare. Ja, altså, det blir deilig. Vet du, å vinne ting, det har satt i alle fall en stor slutt med munnen min. Det gjør det, så absolutt. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å stå på videoen her. Jeg håper virkelig at du likte den, og at du fant den underholdende. Så har det vært kjempekult om du kunne ha vist din støtte. Vi klikker en tommel opp, ta gjerne og legge en kommentar, ta gjerne og abonner. Ta gjerne og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du ser det på skjermen nå, og du finner linker og brukernavn i beskrivelsen. Så ta gjerne og gå og sjekk det ut. Anbefales på sterkeste. Så får du ha en riktig fin dag videre. I alle fall har jeg dratt til Spania. Så jeg er der og koser meg, soler meg, trener veldig masse. En mål for når jeg var i Spania, så skulle jeg trene veldig masse. Så jeg gjør sikkert det nå, mest sannsynlig. Trener veldig mye svømming, siden mamma var en veldig, veldig flink svømmer når hun var yngre. Og svømming er faktisk det beste sporten på å gå ned i vekt også. Det er bare perfekt. Jeg tror i hvert fall jeg koser meg, håper det. Så dere får ha en riktig fin dag videre. Så håper dere koser dere med sommerferie. Så snakkes vi i alle fall i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.